Velkommen til en ny uke. Endelig ble Trysil igjen. Samme som før. Vi er kjent her. Eneste som skjer mangler er noe lavvann segment her, men ellers er vi ganske fornøyd. Vi får vel noe inn på rommet, tenker jeg. Nei, så er det noe, ja. Vi skal nok være her mange timer, så det blir nok noe. Ja, ja. Nei, vi skal klare oss her nå. Prøv å få på TV der, nå få. Ja, jeg vet ikke helt. Jeg vet ikke helt hvor mye som går på TV-en klokka. Hva er klokka egentlig? Fire på en tirsdag? Fire, det er jo sprint her. Klokka fire på en tirsdag også. Ja, det er det faktisk, så skal vi se. Her er jo hotellet da. Så i dag skal vi krige en sprint. Vet du hvor langt vi skal gå? Jeg tror det er 300 meter i det første innløpet. 300 meter, ja. Det er kanskje det dobling da i finalen her, så vi får det. Skal få tatt i litt da. Få tatt i skikkelig dag. Ja, det er bra. Satser på noen gode fighter, tenker jeg. Jeg håper ikke jeg knekker piggen, så da kan vi være med og så gjør vi bare sånn. Der. Nå snakker vi mat her. Der var vi. Jeg følger oppskriften din fra i fjor. Du gikk for pizza, da vant du. Jeg gikk for noe annet, og da tappte jeg. Så jeg ser at du har endret suksessoppskriften. Jeg har blitt så mye suksessoppskriften. Det har blitt så mye pizza de siste ukene. Ok. Ja, jeg har ikke mye pizza de siste ukene, så jeg prøver meg på en pizza her nå. Så kommer jeg. Vi skal etter ennå. Altså, da blir det pizza. Det er mye muligheter. Nei, så nå skal vi spise. Mens vi kikker på, hva var vi så på? Life in the Bubble. På en... Så da, bon appetit. En som kan å filme litt også. Så nå er vi ferdige. Så jeg tenker at spørsmålet, har du filmet litt? Jeg har filmet. Du har filmet, så da har vi noen klipp. Så vi er ferdige, og finale med meg mot Paul. Heldigvis rakk jeg reisestråden for en gang til. Så har jeg vunnet meg fine premie her, høytaler og kaffekanne. Så nå skal vi ta turen hjem til Trondheim. Så vi har startet uka, vi er i gang. Så får vi bare se hva resten av uka bringer, men nå tror jeg vi bare skal sette oss bil, dra hjem, og så snakkes vi i Trondheim. Og vi kan vel konkurrere med at jeg lurer på om den pizzaen her kom litt sent, tror jeg. Den burde ha kommet... Burde ha kommet definitivt før start. Vi konkurrerte med at den pizzaen min hjalp. Pasta skal ikke jeg, i hvert fall, noe mer. Nei. Det blir pizza fra nå. Må slutt med pasta, ja. Og den gledes til å få i seg den her. Ja, deilig. Vi skulle jo egentlig sjekke, si at vi så skjes i Trondheim, så jeg tror vi gjør det nå, men bon appetit, ja, og gratis med andreplassen. Gratis med seier. Jo, takk. Du var sterkere, ja. Gratis som en god sjåfør, ja. Takk. Du skal få kaffekanja som takk. Trondheim neste nå. Så da er vi på plass, Bråtesen neste. Da er det bare å gjøre seg klar. Jeg gruer meg skikkelig. Årets halestekt, så langt. Så skal vi kjøre Bråtest. Kjør Bråtest. Kjør Bråtest. Syrefest, eller? Ja, det var litt så... Jeg ble faktisk ikke så stiv i benene heller, så jeg fikk det i magen. Det er broren din, jo. Han er... Fikk det skikkelig i magen. Så sånn er jeg. Livet. Morgen. Ny dag. Og i dag er det ganske så deilig, altså. Det er sol. Første gang på lange tider. Og... Jeg kan endelig springe litt igjen. Jeg har jo ikke kunnet sprunge så veldig mye siste, ja, 1,5 måneder egentlig. Så det å nå kunne stikke ut en søndagsmorgen og springe seg en tur, det er faktisk skikkelig deilig. Dette er jeg savnet, så det her er rett og slett
nydelig, selv om marka og stiene er bløt da. Ja, men jeg er fin, folkens. Her er bymarka på sitt beste. Sånn her terreng. Det er så nydelig da. Hallo. Hallo. Er du trøtt? Er du trøtt? Så vi har sett uka. Og jeg har lagt meg litt, for jeg må slappe litt rann, for jeg skal på samling. Så jeg skal til Molde nå, om et par timer. Så jeg tenker egentlig bare skulle avslutte uka, og så ses vi neste uke med Molde-samling og jakt, er planen. Så da må jeg følge med. Så takk for uka her. På gjensyn.